hvordan kunne man sikre brislingens holdbarhet? Maskinen dere ser på bildet heter autoklav. Brislingboksene ble lagt i en nettingkurv i autoklaven, og låget ble satt på. Deretter ble boksene kokt i en time på 112 grader. Metoden de brukte for 100 år siden, og i dag er nesten den samme, men i dag er det mer moderne med bruk av teknologi til både temperatur- og trykkstyring.